Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så er det ikke akkurat en bakevideo, men litt grann en bakevideo. Til bursdagen vår så fikk jeg og Guro en gave fra Helle Sangfugl. Vi linker kanalen hennes under her, som var egentlig utrolig kul, og vi har hatt så lyst til å teste dem her så lenge, og så har bare tida løpt fra oss, men vi gjør det nå. Bedre sent enn aldri. Det er de her, det er da Wonder Cakes og Wonder Stamp, som er da smileys, eller forskjellige emojis. Og hvor kult er ikke det? Det eneste du trenger for å teste disse her, det er type kaken vi skal ta oss og stemple er sugar cookies, så jeg har bare lagd en sånn deig som det her. Oppskriften på den her har vi på bloggen, og vi har også vist den fram i en vlogg, så jeg kan linke det under. Du trenger litt mel til når du skal kjevle ut deigen, og så trenger du da stemplene. Her ser du de fire forskjellige som vi skal lage. Da bare kjevler vi ut deigen. Jeg har ikke tatt så mye av gangen, bare for at han satt litt dårlig sammen, synes jeg. Første vi skal prøve er gjespefjeset, er det det der? Så da presser vi stempelet nedpå. Og så presser vi stempelet nedpå. Sånn. Så skal vi da ta av selve stempelet, og så får man en sånn at man skal kutte dem ut her med den sirkelen her. Og så legger vi den på stekebrettet. Da tar vi heart emoji med tunga ute. Bare en underlig kombinasjon, synes jeg, men den. Av med stempelet og kutter dem ut. Neste emoji. Det funker jo veldig bra hittil, men spørsmålet er jo hvordan det blir når vi har tatt og stekt dem da. Siste emojien. Og vi gjør som vi gjorde i stad, vi bare trykker og trykker. Og vi trykker igjen. Og så da bare peller jeg bort det rundt, som var litt lettere sagt enn gjort, synes jeg. Der kom den. Så bruker jeg en stekespade til å få dem opp fra bordet eller benken på. Jeg setter dem nå inn i ovnen på 200 grader, og så skal de steke i 8-10 minutter, og så får vi se om liksom dette inntrykket fortsatt er der. Kaken er ferdig, og printen holdt jo, så det her er jo faktisk veldig, veldig kult, synes jeg da. Jeg trodde de kom til å ese litt i ovnen, men det funker, yes. Nå skal jeg bare pynte en av dem for å vise dere hva dere kan gjøre. Du kan lage din egen melis og farge den. Jeg jukser som vanlig, og bruker den ferdige typen. Og bare lager grønne øyne. Åh, så pent det blir! Og rosa munn. Og for å bare bruke alle tre, så tar jeg hvitt rundt. Som dere ser, så har vi kanskje hatt de her litt for lenge i skapet. Men dere skjønner poenget da, i hvert fall. Tappert forsøk.
Det var jo også veldig rett, se. Da må vi bare si en stor takk til Helle som ga oss disse geniale stempelene. De kommer til å bli mye brukt, det kan jeg love deg. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere likte denne videoen her. Abonner for å få med dere flere videoer. Vi legger ut video hver dag, pluss en vlogg hver dag. Takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!